Hei og velkommen alle sammen. Velkommen. Det er veldig kjekt å se at det er så mange som følger oss her nå. Velkommen til alle våre studenter her på Handelshøyskolen ved UiS, og velkommen til alle dere BI-studenter. Og flott at dere klarer å løsrive dere fra baksing med bacheloroppgaven nå i en liten time for å være med og høre på når vi forteller om vårt masterprogram her ved Handelshøyskolen ved UiS. Og da skal dere få møte Jukko, som er programleder på masterprogrammet. Dere skal få møte Annelien, som er studierådgiver på masterprogrammet vårt. Og så skal dere få møte fem fenomenale av våre masterstudenter. Det vil være mulig å stille spørsmål. Dere kan begynne å stille spørsmål allerede nå. Der er en sånn en Q&A-knapp dere kan trykke på for å legge inn spørsmål. Så må dere smøre dere med tålmodighet helt til slutt, for vi samler opp alle spørsmålene til slutt i denne sendingen direkte fra Handelshøyskolen. Da, Jukko, masterprogrammet vårt er internasjonalt, so it's all in English. Yes, so Jukko, please tell us about our master program. Absolutely. So let me first share my presentation. Yes, everybody see this? Okay, let me just check. Yes, okay. So, hello, everybody. My name is Yuko Onozaka. I'm a professor in economics and also the study program leader for the Master of Science in Business Administration at UIS. So what we aim for this program, what we want you to become after you finish this program is that we want you to be a future leaders, specialists, and active participants driving this society to be a better place. We face a lot of challenges today, many of which are global scale, such as sustainability. How do we achieve sustainable future in the society? And this is particularly important for countries like Norway, where we're heavily dependent on oil and gas industry. So how do we make changes, green restructuring our society to be more sustainable? To tackle such problems, it is important that you work together with people. You cannot do this alone. That means that you have to learn how to work in groups, in teams, with people who has different backgrounds, different perspectives, different languages maybe. So then it's important that you work together with people how to work effectively in such environment. And how do we use the technologies that's changing every day? How do we leverage such power to make our society better? So we want you to be the driving force to make these changes. So that's what we want you to be. And what we offer at this institution is five specializations. We have applied finance, economics, strategic marketing, business development and innovation, and leadership in a digital economy. So when you apply, you choose one specialization that you want to learn deeply, but it's also possible to take minors and electives so that you both learn a lot about your specialization, but also you can take different courses to widen your understanding. So for example, if you're interested in sustainability, you can take sustainable business practices and environmental and resource economics. You can also take courses about entrepreneurship, business development and innovation, and startup financing. So depending on what you're interested in, you take deep plunge into one specialization, but also widen your horizon with taking minors and electives. So that's how our structure works. You come in for the semester one, or I guess you can see that. You come in semester one, and then you take the core specialization course
10 ECTS, but then you have two other courses that you take with all the other specializations. So this is where you meet all the cohorts who come in together. You work together in these common courses while you take one course that's on your specialization. Semester two is all about understanding your specialization. So you take specialization courses, but also you teach, you learn how to apply the method that you learn in the first semester into a project that's specific to your specialization. Semester three is about widening your knowledge by taking electives, minors, or taking internships. Or this is also where you can take international exchange. Okay, and then the semester four, this is where everything comes together and then you write your masterpieces. And I want to just mention that we have fantastic selections of countries and institutions around the world that you can go to an exchange. I want to particularly focus on Japan because I'm from Japan and I have made some partnerships with Japanese universities. And I would love for you to go to Japan. Yes, yeah, so that's the program. Thank you, Yuko. Thank you very much. And now we will say hi to some of, oh, nei, nå går det på norsk, ja. Til våre fenomenale masterstudenter, Kristoffer og Fredrik og Vilde. Skal vi starte med deg, Kristoffer? Yes. Kom igjen. Hei. Hei. Du jo masterstudent på anvendt finans. Yes. Fortell oss om anvendt finans. Yes. Anvendt finans, ja, hva skal man si? Jeg liker anvendt finans fordi at det er så nært næringslivet. Det du lærer kan du ta rett ut i næringslivet og bruke det. Lærer du om en verdsettelse, så kan du bruke den verdsettelsen til å verdsette et selskap for en bedrift der du måtte jobbe i fremtiden. Så det virkelig som du lærer et verktøy, så du tar riktig. Med rett ut i... Så det er en av tingene jeg liker veldig godt. Og så lærer du også å se det i forhold til strategier, hvordan det er verdidrivere i bedrifter. Da. Så du får på en måte... veldig god tallkunnskap, så du må like tall hvis du tar den linjen, det er åpenbart, men du ser også på en måte hvordan det interagerer med resten av virksomheten da. Mm. Så det er, ja, det er grunnen til at jeg valgte det, og hvorfor jeg liker det da. Ja. Får du jobb med dette da? Ja, jeg har fått jobb. Veldig fornøyd med deg. Allerede? Ja. Når jeg var som dere, så prøvde jeg da å søke på jobber, masse jobber. Fikk lite svar. Så tenkte jeg, ok, alle disse professorene her på dette bygget, Handelshøyskolen, sa det er et krav omtrent i næringslivet i dag å ta en master. Så tenkte jeg, ja vel, da gjør jeg det. Og nå har jeg søkt, fått masse respons, og til høsten begynner jeg i BDO som konsulent. Så det gleder meg veldig til. Så en master fra UiS leder faktisk til jobbmuligheter. Så det er veldig bra. Det liker vi. Ja. Du fikk jo også litt arbeidserfaring gjennom studiet, gjorde du ikke det? Du tok det valgemnet vi har i internship. Riktig. Ja. Ja. Hvordan var det da? Ja, det, hva skal man si? Jeg liker veldig godt å kunne anvende ting. Som jeg sa da, så prøvde jeg å søke på jobber og ting når jeg var på bacheloren, fordi at jeg tenkte jeg har lyst til å jobbe, liksom, jeg har lyst til å gjøre noe. Så da var det naturlig å velge internship, for dette, da kan man få lov å teste litt av den kunnskapen man har. Så da var jeg faktisk rett ned i veien her, hos en bedrift som heter Valide. De driver med startups, og de hjelper også professorer og sånn fra denne plassen til å kommersialisere ideer. Så jeg fikk lov å teste hvilke KPI-er man bruker for å se på performance, altså norsk. Jeg kan ta det mens vi er på det. Engelsk er på en måte språket du bruker i bedrifter i dag, så det er derfor det går litt engelsk i hodet mitt. Men vi fikk lov å virkelig skrive en oppgave for dem, og fikk lov å implementere et helt nytt verktøy for hvordan de styrer porteføljen av selskapet. Da. Så det var litt spennende. Og
nå i ettertid så har jeg også blitt kontaktet av de igjen for å jobbe mer hos de. Så det leder til muligheter, det leder til nettverk. Mm. Bra, Kristoffer. Ja. Tusen takk for at du forvalgte. Neste mann inn, Fredrik. Hallo. Fredrik, du masterstudent på strategisk markedsføring. Det stemmer. Det må du fortelle oss hva jeg. Ja. Nei, det går jo i det det sier da. Det en retningslinje med fokus på markedsføring og strategi. Jeg føler jeg får mye av den strategibiten spesielt, og hvordan du skal utvikle og bringe innovasjon til markedet du får. En del innsikt i hvordan digitalisering funker, og det var veldig viktig for meg når jeg valgte den linjen. Fordi jeg ser hvordan vi vrir mot digitalisering i dag, og får en hel del input på disse områdene. Da. Mm. Og det veldig gøy, det mye gruppearbeid, det ja, det veldig givende undervisning egentlig. Mye gruppearbeid og samarbeid, og selvfølgelig individuelt arbeid. Ja. Du har jo bacheloren din fra BI, så nå snakker du litt om undervisningsformer. Var det en stor forskjell å komme fra BI til Handelshøyskolen? Nei, det var egentlig ikke det. Det var mer det kanskje å få bachelor til master, men hovedforskjellen at de bruker litt forskjellige digitale verktøy. Sånn de bruker Canvas som sånn læringsplattform, mens på BI så brukte vi noe annet. Og så er det jo også dette her med eksamenene. Eksamenene på BI, hvis du skulle konta en eksamen, det er jo noe som henne en student må gjøre. Så på BI så måtte du ta den da samtidig med neste semester sine eksamener. Mens her på universitetet så kan vi faktisk ta de tidligere semesteret, som jeg anser som en liten fordel da, for de som må gjøre det. Så det er egentlig liksom den hovedgreia. Og lærerne er veldig flinke her også, og nå skriver jeg master, og jeg synes veiledningen er bedre her enn den oppe. Så kjekt å høre, Fredrik. Mm. Takk skal du ha. Jo. Da sier vi velkommen til Vilde som går på økonomisk analyse. Hei Vilde, kjekt at du kunne være med oss. Fortell oss litt, hva økonomisk analyse? Jeg valgte egentlig økonomisk analyse fordi jeg interesserte meg veldig mye mer for tall og analyse og sånne ting i stedet for å regne lesefag, kanskje som det mye på innovasjon, strategisk markedsføring og sånne ting, så jeg ville mer helst på tall. Og så var jeg veldig glad i mikroøkonomi og makroøkonomi fra bacheloren. Jeg synes at det var mye interessant, og det er jo det denne bygger videre på denne masteren da, i tillegg til miljøøkonomi og sånn bærekraft og alt sånt som er veldig aktuelt i bedrifter nå da. Mm. Du smelter jo mitt hjerte når du sier at du ekstra glad i mikroøkonomi, for jeg kommer jo rett ut av forelesningssalen og har fortalt om faste kostnader og sunkkost. Og kanskje noen av studentene som sitter der ute har nettopp lært om dette. Så enig med deg at økonomisk analyse er en veldig interessant spesialisering. Du er jo andreårsstudent. Du sitter og jobber med masteroppgaven nå. Ja, hva skriver du da om? Så skriver jeg innen miljøøkonomi. Jeg skriver om hvordan utbyggingen av vindkraft har påvirket folk sine preferanser. Så skriver vi mye om positive, negative eksternaliteter, hvordan det har påvirket miljøet, rekreasjonsmuligheter, landskap, alle slags sånne ting, og hva folk holdninger som de har til det, både før og etter utbyggingen. Mm. Er det kjekt å jobbe med, er det kjekt å skrive masteroppgaver? Ja, det er jo veldig, og dette temaet er jo veldig aktuelt nå. Du ser jo i media, folk er jo kjempeinteresserte og engasjerte, og alle har jo en mening om det. Ja. Og det er veldig engasjerte veiledere. Gorm, han er jo han er engasjert. Så det hjelper jo på at du får god veiledning, og du får svar på det du lå på med en gang. Så de du snakker til nå, de sitter jo og bakser med bacheloroppgaven sin. Så de vet jo litt om hva det vil si å skrive en masteroppgave, som bare er enda litt større, og enda mer givende. Tusen takk, Vilde, for at du ville være med oss. Og da skal vi få inn to andre fenomenale masterstudenter. Og det er Adnana og Anja. Hei og velkommen. Hei. Skal vi starte med Adnana? Ja. Ja, velkommen. Hei. Hei. Du er masterstudent hos oss. Du er førsteårsstudent. Og på spesialiseringen som heter ledelse i en digital økonomi.
Stemmer. Og dette må du fortelle oss hva det handler om. Det er en ny spesialisering som har kommet først i år, og her lærer vi veldig mye om ledelse, først og fremst, strategi, hvordan du kan bruke det, og teknologi. Og jeg valgte jo spesielt denne linjen her, fordi den passer veldig godt med mine interesser, som er business og teknologi, og samspillet mellom disse. Mm. Og hva er det, hvordan er studiet bygd opp? Altså, hva, hvordan, ja. Ja, studiet er først og fremst bygget opp med en teoretisk tilnærming, at du får de verktøyene du trenger til å løse de store problemene, for det er det vi driver med. Vi får store ledelsesproblemer, som vi skal da kunne løse. Men det som er så fint er at vi også har en praktisk tilnærming til dette. Så vi får ulike dagsaktuelle caser da, som vi må kunne finne en løsning til, og hvor det ikke nødvendigvis alltid er et riktig eller feil svar. Nettopp. Mm. Og det høres litt ut som det du var med på tidligere i dag, ja. For da var du med på noe som heter Leadership Challenge. Stemmer. I dag har jeg vært med på noe kjempekult. Jeg har fått lov til å fasilitere en Leadership Challenge, og det er rett og slett, vi setter opp en stor problemstilling. Vårt team, vi valgte et av UNs 12. mål om at vi skal ha en bærekraftig produksjon og bærekraftig forbruk nå i fremtiden, og så skulle det konkurreres mellom to team. Og det som er så fint er at de kom faktisk med løsninger. De fikk 2 timer på å løse stoff, så stort verdensproblem. Og da klarte de å knekke en viss kode da, med å bruke den teorien vi har lært i dag. Det var veldig kult å være med av den praktiske delen da, som vi får lov til å ha i vår linje. Det var veldig imponerende. Det hadde aldri jeg fått til. Tusen takk, Anna. Og da siste man ut. Anja, hei. Du er andreårsstudent, masterstudent hos oss, på spesialiseringen som heter næringsutvikling og innovasjon. Yes. Fortell oss litt, er du grei. Ja, det som er så kult med innovasjon, det er jo et begrep som du på en måte ikke kommer unna nå i dag. Men det som er kjekt med den retningen er at du lærer mer om hva innovasjon faktisk er, hvorfor det er viktig, og litt sånn hvordan det kan påvirke samfunnet, bedrifter, hvordan du skal på en måte promotere innovasjon. Og det som er så spesielt med denne linjen er at den tilbys ikke så veldig mange plasser, så det var litt av grunnen til jeg søkte her. Og jeg har fått veldig mye igjen for denne linjen i senere tid når jeg har søkt jobb og sånt, fordi man skiller seg veldig ut. Fordi man har, det er veldig mange som blir siviløkonomer, men det er ikke mange som er siviløkonom og har en innovasjonsprofil ved siden av. Mm. Så det er i hvert fall et tips når du skal søke jobb. Så hadde jeg kommet meg til gode, i hvert fall. Men er det liksom sånn, altså når det handler om innovasjon, er det sånn at du må liksom være veldig kreativ for å ta den spesialiseringen? Ja, det er veldig mange som tror det, for det er veldig mange som blander innovasjon og entreprenørskap, og selv om det henger sammen, så er på en måte svaret nei, for du har mer økonomisk tilnærming til det da. Men dersom du er veldig interessert i entreprenørskap og mer sånn kreative fag, så er det jo veldig mange ulike valgfag du kan ta som electives, eller at du kan engasjere deg i startup-miljøet her. Og det også er jo veldig fint ved siden av denne profilen da, hvis det er til du ønsker å kombinere dette. Mm. Og du var med på, og du var involvert i Ingenious, var du ikke det? Jo, stemmer. Fortell om det. Ja, fortell gjerne litt om det. Hva er det? Ja, Ingenious er et prosjekt som UiS er med, så det handler om at du skal samarbeide med universitet og næringslivet i Stavanger. Så det som var, er at det kom veldig mange ulike bedrifter og introduserte ulike problemer eller problemstillinger de hadde, som vi da kunne søke på og være med å løse. Så da samarbeider du med bedriften hele semesteret og brukte litt sånn innovasjonsstrategier da, for å hjelpe dem med de problemene de hadde. Så det var veldig kjekt, veldig lærerikt, og det er jo litt sånn konsulentjobb på en måte, så du får jo veldig sånn arbeidserfaring, det vil jeg si. Du gjør si. Det, mm. Og så hadde du internship i tillegg. Jeg hadde internship også. Du har jo bare jobbet du gjennom hele masterkraden. Ja. Ja, men det som er veldig kjekt, for jeg har tidligere vært på utveksling på bachelor, så da var det veldig fint at de tilbyr internship. Det er jo en mer praktisk form for si, læring. Så jeg jobbet i en stiftelse som heter Grønn By, hvor jeg jobbet litt med bærekraftig byutvikling. Så nå jobber de i Hillevåg, for det er et såkalt transformasjonsområde
Så det skal ja, transformeres, så det heter, fremover. Så de ønsker å gjøre det mer bærekraftig. Så det er veldig kult å være med på, for det er Hilleborg skåret lavt på sånn trivselfaktor i byen. Så det er jo veldig aktuelt egentlig, og veldig kult å kunne være med og kunne bidra til det. Så jeg anbefaler internship på det sterkeste, og veldig, veldig kjekt. Tusen takk, Anja. Så mye kjekt du hadde å fortelle om. Ja. Og tusen takk, Anna. Dere kan bare bli stående, egentlig, og så kan vi få tilbake igjen Kristoffer og Fredrik og Vilde også. Og Annelien, som er studierådgiver hos oss. Og så skal vi se om det har kommet noen spørsmål fra dere der ute. Og da starter vi med det første spørsmålet, som er: hva er snittet for å komme inn på masteren hos oss? Kan... Der har vi Annelien. Ja, ja, det kan jeg svare på. Dere må ha et snitt på C fra bachelorgraden. Og det blir rett et vekta snitt. Er det det samme snittet for alle spesialiseringene? Nei, det kan variere. Sånn så i fjor så kan jeg jo nevne at økonomisk analyse og finans, det var det vanskeligste å komme på. Der var snittet 3,0. På de andre retningene så var snittet 2,5. Men det kan variere fra år til år. Ja. Er det noen linjeforeninger? Det er det massevis av. Ja. Er det noen av dere som er med i linjeforeningene? Ja, kom igjen, Anja. Ja, vi har en linjeforening som heter MASTØK. Det er for alle som går masterøkonomi, administrasjon og regnskap og revisjon. Så vi har veldig masse forskjellige sosialt og faglige arrangement, som ulike bedriftspresentasjoner, karrieremesser, og sånn skiturer og utenlandsturer når det er normale tider. Og litt sånn quiz og sånt. Så det er også noe man kan være med og søke seg inn i. Og veldig kjekt og litt sånn CV-pynt, som de kaller det. Så det å være engasjert i selve. Å være engasjert, ja. Yes. Det er viktig og, viktig og nyttig. Viktig og nyttig. Og litt oppfølging til det til dere alle. Det sosiale miljøet. Hvordan er det, for eksempel, nå er det jo fire av dere som er andreårsstudenter, så dere går parallelt, men dere går forskjellige spesialiseringer. Blir dere kjent med hverandre på tvers av spesialiseringene? Jeg kan starte litt stilig. Ja, der har vi førsteårsstudenten som kommer da. Siden jeg er ny i byen, så var det veldig viktig for meg også å bli engasjert, og det var veldig fint at skolen også tilrettela for dette. Så de første semester så er dere sammen alle spesialiseringene, og da får du lov til å jobbe i grupper, og som ofte er de veldig miksa også. Så da får du et veldig tett samarbeid på tvers av gruppene, bare gjennom skolen da. Men også sånn sosialt, vil jeg si. Ja, at linjeforeningen sikrer mye sosiale happenings. Og det med den undervisningsformen, så blir vi ofte delt inn i grupper, og vi jobber med i team, og det gjør jo at du blir veldig godt kjent med mange av de i klassen. Og så har du jo tappetårnet og sånne ting, hvis du vil finne på noe på torsdagskveldene. Det er det gode, godt med skåling. I hvert fall når vi er ferdige med koronaen. Yes. Og så har vi et spørsmål fra Eirun, som lurer på om masteroppgaven, om vi skriver den alene eller sammen med andre. Skal vi høre en av masterstudentene svare? Nå er jeg litt usikker om man kan velge, men de oppfordrer til å skrive sammen to stykker. Så jeg skriver i hvert fall to, og det tror jeg de fleste andre også gjør. Så jeg tror nok det er veldig lurt å få diskutert litt med andre og få andre perspektiver og sånt. Ja. Så jeg nok oppfordrer å være to, og spesielt nå i koronatiden. Og det er det vel mange av dere som også har erfaring med fra bacheloren, at dere skriver sammen med andre. Det kan være nyttig, og det er en lærerik prosess. Hvor anerkjent er masteren ved UiS i næringslivet sammenlignet med masteren fra BI eller NHH i Bergen? Er det noen som vil svare? Jeg kan prøve. Ja, gjør det. Jeg kan prøve. Altså,
BUNH har jo noen akkrediteringer, så jeg vet at Handelshøyskolen jobber med nå, som de er en prosess med å prøve å tilegne seg. Men jeg gikk på BI, og jeg sto foran dette valget, skal jeg fortsette å gå på BI, eller skal jeg gå på universitetet i Stavanger, og så snakket jeg mye med folk som jobber med gode jobber og sånt, og de sa det står mest på personen, og det er greit at du har den masteren, men det er ikke nødvendigvis hvor du har den masteren som betyr noe. Det er mer hva du gjør med den, og hvordan du utvikler deg som menneske i løpet av det masterstudiet, vil jeg si. Takk. Når jeg var på jobbintervju, så sa det ikke ett ord om hvor jeg hadde studert, eller noen ting som det. Det handler om hvem du er som person, som Fredrik også sa. Så ja, de ser at du har mastergrad, men etter det, så er i hvert fall min erfaring at det er egentlig ikke så nøye hvor du tar den. Så ja, hvis du har lyst til å ta en av disse linjene, så er det bare godt for det, for det er masteren som er viktig, og så handler det om å utvikle deg som person. Da har vi gruppearbeid og masse ting som gjør at det er veldig godt læringsmiljø her, så jeg vil i hvert fall anbefale det. Takk. Og så er det også et spørsmål fra Daniel om til deres studenter. Føler deres studenter at dere ettertraktet i næringslivet med en mastergrad fra UiS? Nå svarte jo nesten du, Fredrik, på det allerede. Skal du svare en gang til? Altså, som sagt, det er litt sånn repetisjon, men når jeg søkte med en mastergrad fra UiS, så fikk jeg masse respons. Nå har jeg jo ikke søkt med en mastergrad fra NHH eller BI, så det vet jeg jo ikke selvfølgelig, men jeg fikk respons, og det var aldri spørsmål om hvor du hadde master fra heller. De nevnte ikke karakterer og ingenting sånn, det er liksom, ok, du har liksom kommet over, reached the bar liksom, og så er det greit. Så jeg følte meg i alle fall ettertraktet etter den masteren. Og så er det et spørsmål som har kommet, nå kan jeg prøve meg på den dialekten. For det er et spørsmål, jeg bor i Oslo, kan jeg ta en master ved UiS når jeg bor i Oslo? Går det an, Anne-Linn? Der er jo en del obligatoriske arbeidskrav, for eksempel frammøtekrav. Så det kan jo det kan bli vanskelig. Jeg vet ikke hva dere studenter sier. Går det an da? Jeg tror ikke ville anbefalt det, for det, eller, nå går jo alt. Nå har vi jo masse internasjonale studenter som jobber i team, da, så ting går jo over Zoom. Men det er kanskje lettere når du faktisk er her, når ting begynner å være fysisk igjen, når du skal jobbe i gruppearbeid og sånt. Men det er jo mulig å gjøre det over Zoom, da. Så det er jo, man må jo på en måte bare kunne samarbeide med teamet man er sammen med, da. Så ja, det er kanskje litt mer jobb, men alt er jo mulig hvis du bare bruker nok energi på det. Og så lenge de digitale løsningene står, så går det jo an å delta på obligatorisk undervisning digitalt. Og hva som skjer etter korona er det jo foreløpig ingen som vet, men det er jo lærdom vi har gjort alle sammen av denne tiden, og det er at det å være fysisk til stede sammen med andre mennesker av kjøtt og blod, at det er verdifullt og det er viktig, så det å belage studietiden på å sitte i Oslo er en dårlig idé. Er det flere spørsmål der? Der kommer det rett. Er det stor forskjell på bachelor og master? Altså overgangen fra å være bachelorstudent til masterstudent, er den stor? Jeg har jo hatt den nyligste overgangen nå. Det er, du ser at det er et nytt nivå, men det er ikke noe som er uoverkommelig. Man må jobbe litt mer, men du får også en dybdekunnskap som du ikke fikk på bacheloren. Men det er jo på engelsk også, som ble nevnt av Yuko. For noen kan det kanskje være en utfordring. For noen er det enda lettere. Så jeg tror det er veldig personlig, først og fremst. Men det skal ikke være uoverkommelig. Det skal det ikke. Takk. Er eksamener både muntlige og skriftlige? Ja, det er de. Men litt forskjellige former.
sånn som de muntlige, det kan være du har en presentasjon, du har en gruppeoppgave, skal du presentere gruppeoppgaven, eller du har muntlige eksamener også, sånn som jeg hadde i supply chain her i fjor, og det er sånn helt typisk vanlig muntlig eksamen, sånn som det, så alle dere vender med, der du får trekket spørsmål, og så blir du spurt, og så og de skriftlige også, helt standard, nå har jo mestparten blitt gjort over Zoom og Teams og sånn, men ja, det er veldig likt så en bachelor, vil jeg si. Det tror jeg kommer litt an på da, fordi jeg har ikke hatt noen muntlige eksamener på økonomisk analyse. Jeg har kun hatt en presentasjon som var godkjent og ikke godkjent, så det kommer nok an på hva fag og hva retning. Også er det mye bare skriftlige. Skoleeksamen som er blitt hjemmeeksamen akkurat nå i denne perioden, men ellers går som skoleeksamen. Mm. Og det er samme på anvendt finans, i alle fall så langt, så er det stort sett skriftlige det går i. Og da er det jo selvfølgelig mye regning da. Så ser jeg, og alt på engelsk, på anvendt finans i alle fall, så er det flere av fagene du kan svare på norsk, fordi at foreleseren forstår norsk. Men det er engelsk, altså de underviser på engelsk, og alt materiell er på engelsk og sånn, men eksamener går an å svare på norsk i en del tilfeller. Ja. Og så kom det med å være fra en BI-student som lurer på hvordan er det å være student i Stavanger? Kristoffer, du er kanskje og Adnana? Ja, altså det er kjempekjekt, synes jeg. Ny by, nye muligheter, veldig kjekt. Litt større by enn der jeg kommer fra, Kristiansand, så det er veldig kjekt. Men det er et veldig godt studentmiljø, både her oppe på campus, som er litt utenfor sentrum, men også masse liv nede i sentrum, og masse ting som skjer, og konserter, og ja. Så det er kjempebra, vil jeg si. Bra. Min erfaring. Jeg kom inn i koronaåret, og de har vært veldig imøtekommende her i Stavanger. Jeg er virkelig satt ut hvor godt de har tatt imot studentene, og hvordan vi andre studentene tar imot oss andre. Så veldig imponert over Stavanger, som en by. Mm. Så kjekt å høre. Er det mulig å studere master på nett? Det har vi jo vært litt innom allerede. Det er jo ikke noe nettstudium. Mye går an å følge digitalt, i hvert fall nå i disse koronatider, når all undervisning må også foregå digitalt. Men igjen så er det veldig anbefalt å ikke være en nærstudent, og ikke bare være en fjernstudent. Det er en viktig bit av hele utdanningen og danningen av å ta en høyere utdanning. Skal vi se, er det noen flere? Hvordan er foreleserne ved Handelshøyskolen? Det er ingen av dere som tør å svare nå. Skal jeg svare? Nei, jeg kan svare. Ja, jeg synes de er veldig flinke. Det er jo veldig variert forelesere, som sier noen er jo engelske og noen er norske. Men veldig engasjerte folk. Jeg kan jo mest snakke for innovasjon da. Men der er jo også veldig mye praktisk og veldig flinke til å på en måte, de ønsker veldig mye for deg, så de tilrettelegger mye for at vi skal samarbeide med næringsliv og sånt, og det synes jeg er veldig kjekt, at du ser at de er engasjerte. Så jeg har veldig godt inntrykk av foreleserne her. Jeg kan legge til at det er veldig, ja, det er veldig bra, og at de drar faktisk inn en hel del relevante mennesker fra næringslivet inn i undervisning, og så får du en del inntrykk, og de har gjerne hele forelesningen. Og det er også veldig gøy, for da får du treffe folk i gode stillinger rundt de forskjellige anerkjente selskaper. Mm. Og det blir gjort i flere fag, ikke bare ett, det blir gjort tvers av fag. Mm. Må du ta master for å bli autorisert regnskapsfører? Annelie. Må
jo, vi hadde jo et bachelorprogram i regnskapsrevisjon. Mm. Det er nå nedlagt. Sånn at vi holder på å fase ut sånne emner innenfor det på regnskap på bachelornivå. Så jeg vil tro at du må nesten må ta en master i regnskapsrevisjon for å bli interessert. Ja. Jeg er ikke helt 100% sikker, men det vil jeg tro det. Mm. For det er jo en mastergrad som vi tilbyr her ved Handelshøyskolen. Master i regnskap og revisjon. Da er det helt stille der ute. Det er et spørsmål. Der er til hvor mange fag studeres på master hvert år. Dette var jo Jukko litt innpå. Skal du oppsummere igjen? Ja, altså et fulltidsstudie består av 30 studiepoeng hvert semester. Hos oss så har vi hovedsakelig 10 studiepoengsemner, så det blir 3 emner hvert semester, altså ja, 6 emner i løpet av et år. Siste år er det jo masteroppgave på 30, så da blir det jo 4 emner det året. Ja. Ja. Mm. Da er det stille der ute. Da, tusen takk for at dere var med oss og tok en liten pause i bacheloroppgaveskrivingen. Vi gleder oss til å se at dere søker hos oss. Nå skal vi runde av, og da skal vi runde av med en fin film om, som er lagt her på campus. Vise frem campusen vår. Og så må dere huske å legge inn, vi håper jo å se mange søknader fra dere, innen 15. april. Takk for nå, og så ses vi i august. Welcome to the University of Stavanger's Business School. I am Anya. I am Inge, and we are master students in business and administration. Follow us for a virtual tour. Here are the offices at the business school. Let's go meet some nice people. This is Annelien, our student advisor. This is the dean's office. Hi. This is the biggest auditorium with 650 seats and excellent digital facilities. The room is also used for graduations, ceremonies, conferences, and lectures. We also have smaller auditoriums. These are mainly used for master courses. This is the foyer, great for reading and studying. And for sleeping between classes. As you can see, there are a lot of group and study rooms available for students. This study room is meant to inspire innovation and creativity. And great study booths. You know, I used to be a professor at the University of Stavanger Business School, but now I'm the principal, heading up it all. And you're always welcome to the University of Stavanger. This is the university library. It's open 24/7. Chill zone. There's a lot of options in the cafeteria. Oh, yeah. Thank you. Mm. Mm. Yeah. Thank you. Yeah. Mini bar steak. Yeah, it's sick. You love this though. The University Assembly Hall. This is the university's bookstore. There's a great selection of books here. Is my laptop ready? This is the IT service desk. This is the international office. Where do you want to go? Austria. Finland.
This is the Student Welfare Office for Housing, Health and Support. The University Sports Center, the best and biggest in Norway. We also have student apartments on the campus. We have the student house with the student bar right by the business school. We hope you've enjoyed the tour. And we hope to see you next time in Stavanger.